Ja, Fredrik André Bjørkan har storspilt på venstrebacken til Glimt i år og nå blitt belønnet med plass på det norske landslaget. Gratulerer med det. Hvordan føles det? Det føles helt fantastisk. Det er jo en liten gutterøm som har kommet til oppfyllelse, så ja. Det var en veldig hyggelig overraskelse i morges, så nei, det blir utrolig artig. Ja, var det personlig telefonen fra Ståle Solbakken, eller? Nei, det var når det kom, når samlingen kom offentlig, så jeg hadde ikke noe anelse over det, så det var utrolig gøy. Du skal tilbake til Spania nå da, spille et privatlandskamp mot Luxemburg og Hellas. Regner med at du håper på noen spilletid. Hva er forventningene dine før den samlingen der? Nei, det hadde jo så klart vært utrolig artig å få prøvd meg ut på det her. Men ja, det er å prøve å lære så mye som mulig og være med gutta og bare kose meg og prøve å spille mitt spill og vise hva jeg så for. Du sier det er en guttedrøm å bli tatt ut på det norske landslaget. Det vil jeg tro at det var en god overraskelse som du sier, men hva var det som gikk gjennom høyhudet når du innså at du var tatt ut på landslaget? Det har jo vært litt snakk om det i dagene som har vært etter Brannkampen. Ja, nei, det var egentlig bare litt, var litt sånn små, lite sjokk der, for at jeg hadde ikke peiling at det kom til å skje, så nei, det var jo veldig, veldig glede og litt spenning da. Det er jo ganske stort, så nei, nå skal jeg bare glede meg. Så reiser vi lammene Patrick Berg som har vært med på noen samlinger før, så han kan holde litt i handen når ja, vi skal følge. Jeg kjenner jo en del gutter fra før, så det deler av den tryggheten, så nei, jeg tror det skal gå bare bra det, så ja, nei, jeg håper jo så klart for å spille litt og få viske jeg så før, så det er det som står i øvnet mitt. Ja, vi gleder oss å se deg i landslagstrøya. Gratulerer igjen. Tusen takk.